Stavanger, the most beautiful city in the world. I Stavanger blir det en helgrå dag, og etter klokka 6 i kveld kan det begynne å dryppe litt også. Det vil si, det er nå faktisk teoretisk muligheter for at det drypper hele dagen da. Og det kan jo komme opp i hele 4 millimeter med regn i løpet av en time, hvis det går riktig gale da. Det skal i hvert fall være surt vær med mye regn, i hvert fall til og med søndag. Og ikke noe særlig varmt heller. Så det er noe skikkelig dritt vær. Det er høst, og det er ikke noe kjekt. For vi gleder oss til våren. Håper bare til sommeren neste år blir bedre enn kan være i år. Det håper vi alltid i Stavanger. Håpet er lysegrønt, eller jeg vet ikke. Ha en riktig god dag i Stavanger i alle fall.